Etter en lang vinter er det endelig vår. I alle fall litt. Men hestehov gir håp, og alle tror på våren, selv om isen er aldri så glatt. Det gjør også Danny Cotteren i Kvikne i Nord-Østerdal, som kom fra solfylte California til Kvikne en kald januardag for nesten 30 år siden. Den norske vinteren har han aldri blitt fortrolig med, men han har skapt sin egen arbeidsplass. Etter en lang arbeidsvinter venter også han på våren og et gjensyn med mange av sine venner. Først vil jeg komme trane forskjellige fuglearter, forskjellige enn og skogsduer. Det er en vårteng for min del. Det er ikke bare linelle. For da begynner jeg å sitte skogsduer i disse tre her som jeg gjør hvert år. Og begynner med den plystring som er typisk for dem. Det er en skikkelig vårteng for meg. Det er langt fra Los Angeles eller San Diego til en norsk fjellbygd. Naturligvis var det kjærligheten som førte han til Kvikne. Men det blir også kjærlighet til norsk natur. Danny kjenner den bedre enn de fleste av oss. For fotohobby har blitt næring. Og med våren våkner også naturfotografen Danny Cotteren. Ute her, skikkelig isflytting. Da kan det komme til og med en bever som har treffet flere ganger ute her. Litt lenger vi kommer, etter jeg er veldig opptatt og engasjert i alle disse motivene jeg har nevnt nå. Mens jeg driver med det, det kommer blomstring. Jeg gleder meg som hvert år i mai. Jeg reiser til Dovrefjell og treffer favorittblomsteren min, mågåpen. Fantastisk, robust blomster, som jeg visste ingenting om. Heldigvis hadde jeg en veldig god venn, som er faktisk naboen Kåre Gullvik, som har lært meg veldig mye. Og det er han som tok meg til Dovre første gang og viste meg den fantastiske blomster. Og ikke minst moskusen da. Jeg har et stor plass i hjertet for den dyr der. Så jeg bruker veldig mye tid med både dem og mågåpen når det begynner å bli våren. Inne i fjellet her nå så er det jo snart tid for reinskalving. Har du opplevd det? Nei, det har jeg ikke gjort. Det er et par veldig gode grunner til det. Det første og mest viktige grunn er at jeg skal ikke forstyrre reinsdyret under kalvingen. Jeg vil holde meg så langt unna som mulig. Den andre grunnen er at jeg er ikke veldig glad å gå på ski. Og det er langt å gå på ski til å treffe disse fosterdyrene. Ellers i året jeg er veldig engasjert i forholdene. Og ikke minst reinflokken i forholdene. Jeg har vært så heldig å treffe tidlig i sommeren en reinskalv som driver die, en simle. Av alle bildene jeg har fått, jeg har veldig mange. Jeg har aldri sett det før. Men her vi står nå, ved elva Orkla og noen jorder rundt, så er det like før tranene melder sin ankomst. Det er utgangspunktet en stoppeplass for dem. Noen til dem stopper bare en kort periode og reiser videre. Andre av dem, hvis de finner en fint område, det kan være her noen uker. Når de først begynner å komme, og jeg ser at det er mulighetene, da kommer jeg ut her, og det er flere forskjellige områder. Jeg sitter opp i en kamuflasjetelt. Og jeg sitter der jeg er klar, så de vet at de lander rett foran meg. Og jeg har fått et veldig artig bilde, etter mitt mening, som er veldig nær bilde av tranet. Det startet som en hobby, men allikevel, du har blitt halvprofesjonell eller profesjonell? Ja, jeg har tatt det mer eller mer alvorlig, til å si det sånn. Jeg har veldig mange som kommenterte, hvorfor gjør du ikke noe med bilden din? Da var det til slutt et litt beskjeden tenking. Bestemte meg at jo, hvorfor skal jeg bare sitte og se på dem på mitt egen datamaskin? Så jeg begynte å dele med andre, og da, i de siste to årene,
Jeg har vært litt mer alvorlig om fotografering. Driver litt med studiofotografering. Jeg har en egen galleri her på Kvikne nå som står fast året rundt. Det er ikke langt fra traner, bæver og stillhet opp til Riksvei 3 i Kvikne. På Yset ligger den gamle doktorboligen. I dag rommer det brukskunst og verksteder, inkludert Dennis fotogalleri. Men så var det denne omvendte Amerikareisen da. Det startet i 1967, da Else Støen som 18-åring dro fra Kvikne med billett til New York og et år som au pair. Men USA var spennende, og det ble 20 år før hun kom tilbake med Danny og tre små barn. For en barnefamilie var ei norsk fjellbygd et godt alternativ til San Diego, USAs åttende største by. I Kvikne kjøpte de den nedlagte grendeskolen nord i bygda, som ble både bosted og arbeidsplass. Ja, vi har noe arbeidsplass her nå, begge to. Og Danny, han hadde i mange år tresmia. Og jeg driver med søm, bunadsøm, og nå driver med kostymesøm og maling og glass og mye sånne, mye handverk etter jeg sluttet i posten der jeg jobbet i 20 år som landpostbud. Men du angret ikke på at du dro tilbake fra USA? Det har jeg ikke gjort den eneste gang. Og så vært tilbake en par, tre, fire gang og besøkt slekt og venner, og det er helt nok det. Har det så bra. Og Danny, savner du USA og California og det livet dere hadde før? Nei, så klart jeg savner familien. Og maten. Og maten, ikke minst. Klima. Men som hun sa, dette, vi har vært her flere ganger, besøkt det i flere uker, 3-4 uker om gangen. Og, jeg aldri følte meg at jeg ønsket til å bo her igjen. Så Norge og Kvikne er mitt hjem nå, ja. Det er det.